Det er utrolig merkelig å se et dødt menneske for første gang. Og ikke bare et dødt menneske som ligger i en kiste og ser pen ut, men faktisk et menneske som er åpnet opp. Jeg hadde sett bestefar hvert år, da. Og så var jeg litt sånn spent på, ja, vil herre disseksjonspreparatene se ut som bestefar? Og egentlig kanskje ikke tenkte jeg så veldig konkret på at det kom til å ha såpass mye med døden å gjøre. Vi må beskytte oss selv litt også, fra en del synsinntrykk og lukter og sånne ting. Han har jo en forestilling om mørkekjelleren med en gammel mann med frakk som går rundt. Døden er noe vi alle har i vente. Men har du noen gang lurt på hva som skjer med kroppen din etterpå? Og hvorfor velger noen å jobbe med døde mennesker? Vi har møtt fem av dem som har døden som yrke. Alle medisinstudenter dissekerer i løpet av studietiden. Det vil si å åpne og undersøke kropper som er donert til medisinsk forskning. Elin forteller om sine opplevelser fra disseksjonssalen. Før jeg startet på studiet så hadde ikke jeg sett så veldig mange mennesker som var død. Jeg hadde sett bestefar hvert år, da. Og så var jeg litt sånn spent på, ja, vil herre disseksjonspreparatene se ut som bestefar? Hvordan vil jeg reagere på det? Det synes jeg var ubehagelig og litt skummelt. Det tror jeg også medstudenter også følte litt på, da. Men jeg kunne jo bare senke skuldrene når jeg kom inn, for det var i hvert fall ikke så gærlig som jeg trodde. For de disseksjonspreparatene vi holder på med, de er behandlet med en væske som heter formalin, som hindrer at kroppen råtner, rett og slett. Når du da fokuserer på den oppgaven, og så er det jo litt spennende for, oh my god, så ser vi brystmuskelen ordentlig, sånn. Så tenker jeg mer på det, enn at her ligger en person som er død og som er kjær i. Men en annen måte å takle det her litt spesielt på, er jo at du har litt galgenhumor. Det var en gruppe som fortalte at de skulle se på musklene i handa. Når du dør, så blir kroppen stiv. Ganske hard. Og så var det en som skulle spre fingrene, og så greide han å knekke av tommelen. Bare når de forteller det til meg, så begynte jeg bare å flire sånn der, for det er så sprøtt. Og så begynte jeg å tenke, men går ikke her inn på meg? Det hadde gått halvannen uke, liksom, og det hadde skjedd ingenting, liksom. Og så husker jeg siste fredagen i den andre uka, så hadde jeg en drøm. Jeg drømte at jeg fikk lokalbedøvelse i leggen, og at noen begynte å dissekere leggen min, altså begynte å fjerne huden og skulle finne fram musklene mine mens jeg var våken, da. Så da skjønte jeg at jo, det har jo gjort inntrykk på meg. Når andre som ikke studerer medisin, eller har studert medisin, spør meg hva skjer på disseksjonssalen, så lyger jeg jo ikke. Jeg dreier kanskje ikke tommelvitsen. For å starte med den, da blir jo et feil bilde. Jeg har fått et mer naturlig forhold til døden. Jeg tenker, det er jo ikke for å høre ut som at jeg er 80 år gammel, men døden er naturlig, og det skal ramme oss alle, og det er greit å bare vende seg til det. Så denne teoretiske delen av medisinstudiet hadde ikke vært det samme uten disseksjonen. Så selv om det er litt heftig, og du får adrenalin opp, og det er litt uvant, så ville det ikke vært det foruten også. Her har vi også mange formalinfikserte preparater fra ulik årgang, så det er nok en del eldre ting her. Dette bruker man til opplæring av leger, men her er det nå i hvert fall hjerter som vi ser her i hovedsak. Og litt forskjellig, her har vi en lunge. Nå høres det ut som det er noen her inne, så vi må bare vente litt med kamera, så vi ser at ikke det er noe. Hei, kan vi komme inn? Ja. Ja. Her har vi obduksjonssalen vår. Men nå er alle dagens obduksjoner ferdige, så nå er vel alt vasket og rent. Og da kommer den personen som er død, står her på en benk. Og så står vi og arbeider med denne benken her. Og her inne holder rettsmedisinerne til, så der, de har sin egen obduksjonsstue der inne, så de kan lukke dørene igjen da.
Vi pleier alltid å bruke noen pinsetter, er viktig. Så dette er en, det som vi kaller for en tarmsaks. En annen ting vi undersøker er hjerne, og da har vi en egen kniv som vi kan bruke til hjerne, der som har en stor flate for hjernet. Når det er ferskt, så er det et veldig bløtt organ. For hjernen vår, den ligger godt beskyttet inne i kraniet, inne i hodeskallen. Og da må man bruke en sag for å åpne hjernen. En person som har blitt obdusert skal kunne ses etterpå. Hvis for eksempel pårørende vil ha en åpen kiste eller vil ha en minnestund. Og derfor må vi gjøre dette på en måte som blir pent etterpå. Og alle avisene putter man inn igjen i hjernen etterpå for at den skal holdes i en fin fasong. Før man legger huden over og syr igjen. Hovedoppgaven egentlig til de aller fleste patologer som er ferdige spesialister, er å stille diagnoser. Så det er rett og slett en diagnosefabrikk. For meg tror jeg nok det handler mye om at jeg har studert medisin. Jeg er veldig interessert i legeyrket og hva som skjer med mennesker når de blir syke. Hva er årsakene? Hva er utviklingen? Hvordan går egentlig de prosessene? Og det er nok det som ligger til grunn for mitt ønske å jobbe med patologi. Ikke spesifikt å jobbe med døde mennesker. Når du obduserer, får du se alle organene, hvordan de ligger sammen i en kropp, og du får også en utrolig fremstilling, en virkelig fremstilling av hvordan faktisk sykdomsprosesser utvikler seg. Så du kan se faktisk et hjerteinfarkt eller en blodpropp, eller, ja, og se hvordan det faktisk ser ut da. Det å gå i gang med obduksjoner, det tror jeg er veldig forskjellig fra person til person. Noen gleder seg og er veldig spent og har sett på dette som en av grunnene til at de har valgt å spesialisere seg i patologi og glede seg, mens andre er mer redd, tror jeg. Det er jo helt spesielle lukter, for eksempel, når du obduserer, og man kan være redd for å bli dårlig, man kan bli kvalm, svimmel, det kan være bare synet, det er et ganske voldsomt syn, og det er blod, og, altså det er ting som kan skremme folk, men min opplevelse er at de aller fleste kommer veldig fort inn i det. Nå er det jo, det er en stund siden jeg har vært her siden sist da, men nå er det jo rent og ryddig her, og særlig lukta. Det lukter jo rent her. På dissekasjonssalen så lukter den her formalinen ganske spesielt, særlig første gangen du er inn på salen. Når jeg startet med dissekasjonsundervisningen, så hadde jeg med meg tigerbalsam og smørt ut under nesa, så det lukta intenst tigerbalsam i stedet for formalin da. Etter hvert så ble jeg vant til formalinlukta, så da droppet jeg tigerbalsammen. På dissektionssalen så brukte vi i hvert fall to instrumenter som ligger her. Det er skalpell og en pinsett. Du tar tak i vevet, så bruker du den litt forsiktig, mens du da kanskje dreg med den handen du har i pinsetten i, og så dissekerer du fram det som ligger for eksempel under huden, og der lå bryskmuskelen for eksempel da. Det er utrolig merkelig å se et dødt menneske for første gang. Og ikke bare et dødt menneske som ligger i en kiste og ser pen ut, men faktisk et menneske som er åpnet opp. Jeg tenker egentlig sjelden på det som en person. Jeg tenker på det som en oppgave å jobbe med den saken. Det blir mer en sånn relasjon til en sak eller en oppgave. Jeg tenker at mye av det å knytte seg til mennesker handler jo om å bli kjent med dem, å prate med dem, kroppsspråk, ting som vi ikke opplever i det hele tatt. Og sånn sett så tenker jeg at du både kan distansere deg følelsesmessig, men at du også kan være objektiv og ikke forskjellsbehandle pasienter. Det har seg sånn at det er noe ganske spesielt å drive og obdusere, så jeg har en samboer som ikke vil høre om det jeg gjør. Jeg tror egentlig de fleste venner og familien min heller ikke vil høre så mye om det. Jeg har snakket mye med kolleger om hvor forgjengelig livet er, og tenker man på at man plutselig kunne dø. Så jeg tror kanskje jeg har mer endret min innstilling til livet enn til døden. Jeg har blitt veldig opptatt av å ta vare på livet, og tenke at livet er utrolig sart sak. Elin og Marie forsøker å finne ut hvorfor noen dør. Men det er ikke bare skalpell og sag som benyttes i dødens yrker. Langt fra alle som dør blir obdusert. Men enten dødsfallet skjer hjemme, på et pleiehjem eller på Haukeland, er det begravelsesbyrået som henter den avdøde og fører prosessen videre. Solstrands begravelsesbyrå, det er min familiebedrift. Altså, det var morfaren min som startet det i 1963. Så for noen år tilbake så ønsket mamma at jeg kanskje begynte. Altså, det er ingen formell utdannelse.
Det går vel egentlig mer på personlige egenskaper. Og det å kunne forholde seg til andre mennesker og ha evnen til å sette seg inn i den situasjonen som de er i. Altså det er et veldig sånn steieryrke, tror jeg. Altså når du først er kommet, hvis du trives, så har du lyst til å jobbe med det resten av livet. Ja, altså det å omgå familiene til den avdøde, det er jo egentlig det vi gjør mest. Og det er utrolig viktig for oss at alt blir sånn som familien vil ha det. Vi liker ikke å overlate noe til tilfeldighetene. Det er utrolig trist hvis du har en kistedekorasjon, og så er navnet til kone eller et av barna eller barnebarn stavet feil. Og så er det egentlig flere aspekter ved det. Altså det er noe med verdigheten og det å behandle alle med respekt. Og alltid stelle og gjøre det fint i kisten, uansett om noen skal se eller ikke. Vi må beskytte oss selv litt også, fra en del synsinntrykk og lukter og sånne ting, for å kunne gjøre jobben vår best mulig akkurat der og da, hvis vi skal legge en i kisten eller hente en på båret, så pleier vi veldig ofte å dekke til ansiktet ganske tidlig. Det som er veldig viktig for vår del, det er at vi må tenke at det ikke er vår sorg. For hvis vi tar inn over oss alt i hverdagen vår som gravferdskonsulenter, så får ikke vi sove om natten. Og da kan vi ikke gjøre en god jobb for de familiene som vi skal hjelpe. Kan du høre litt om balansen? Ja. Det er vanskelig for oss å... Jeg hadde lyst til å finne mer ut av rett og slett det jeg trodde på. Og det førte nok også til at jeg valgte å ta studiet. Og egentlig kanskje ikke tenkte jeg så veldig konkret på at jeg kom til å ha såpass mye med døden å gjøre. Altså, jeg møter jo døden på den måten at det helt store flertallet av menneskene i Norge er jo både tilknyttet den norske kirke, og at de da ønsker en kirkelig begravelse eller gravferd. Det er jo viktig at den på en god måte er profesjonell, men slik at det berører en. Og hvis det skjer ofte og mange, og særlig hvis dødsfallene er dramatiske, broe, og samtidig så er det jo en sånn forunderlig blanding av at det som er krevende kan også være fint og berikende. Og det kan bli mange sterke møter med mennesker. Om ikke en kan ta vekk sorg og sakn og smerte, så kan det i hvert fall være at det blir en god, en kan gjøre at det blir en god måte å ta farvel på, og at det kan være til hjelp for det krevende arbeidet med å leve med sorgen videre. Begravelsen markerer slutten på livet, men det betyr ikke nødvendigvis at den avdødes kroppslige ferd slutter ved jordpåkastelsen. For 70% av bergenserne betyr dette kremasjon, men hvem står bak spakene i kapellets kjeller? Men dette er jo byråene som de kommer, og så setter de kisten inn på kjøl. Her er litt støy da. Det er 10 virkedager før det er enten begravelse eller kremasjon. Her har jo begravelsesbyråene hatt tilgang hele døgnet. Men de kommer ikke inn her. Som du ser, altså, vi ser jo ingen døde. Vi ser kister. Kisten går inn, tar cirka 1,5 time per kremasjon. Det er jo også en del variasjoner. Man trenger strengt tatt ikke noe utdannelse for å jobbe her. Men det var vel
egentlig kontakter som gjorde at jeg kom inn. Og jeg trengte jobb. For jeg visste at jeg var ledig. Jeg har litt tidligere erfaring med yrket. Og, så det virket ikke så spesielt for meg som mange andre gjør, jeg tror. Det psykiske aspektet med det er jo litt sånn... Det er vanskelig å sette og måle. Altså, det er ikke noe som ligger og tærer når jeg kommer hjem. Men det er jo noen som har vært der tidligere som rett og slett ikke takler det. Så vi er jo fullt klar over at det er en veldig spesiell jobb. Og du må ha det i deg og tåle det. Vi prøver å gjøre det mindre og mindre i tabu. Men det har nok ligget opp gjennom tiden som er tabubelagt. For hvis jeg er på noe, hvis jeg er på fest eller noe sånt, og noen spør, så er det gjerne like greit å la være å si konkret. Når det er rakt ut av ovnen, så er det jo varmt. Så da setter vi det inn her, og så står det og kjøler seg ned. Her er jo det som kommer ut av ovnen. Så det er jo grove beinrester. Så når de er kjølt ned her, så går de inn i det vi kaller en kremulator, som maler det til altså disse kornsmå, det som vi ser for oss som aske. Det er jo ikke aske i den forhold, det er jo knuste beinrester. Numre på hver og en, sånn at vi alltid vet hva som er, hvem som er hvem. Setter vi inn her, så vil den snu rundt og på en måte kverne det til asken. Og da ender det opp nedi her, i en urne. Den prikken ender jo til slutt opp i urnen. Det er noe vi må informere om med askespredning og sånne. Da er det gjerne noen som, hvis det er noen som ser ut på sjøen, så har det kommet en sånn plopp. Så da har det vært den brikken. Så det er resultatet etter den kremulatoren. Vi ser hvordan sitter med beina på bordet der inne. Så det er mye overvåking av at alt går som det skal. Og videre det er det der vi lagrer urnene. Og her kan de stå opp til et halvt år. I påvente av enten urnesettelse eller askespredning. Og her har vi plass til 444 urner. Så er det noen litt forskjellige typer. Vi har jo de hvite, er vel vår standard. Mens de andre de blir kjøpt av begravelsesbyrået. Den blå er vel en senkeurne, den skal ha ut på sjøen. Ja. Man har jo en forestilling om mørkekjelleren med en gammel mann med frakk som går rundt. Og, holder på for seg selv, men nå er det kommet litt mer ute i dagen og frem i lyset at